Her har jeg en brosjyre som er lagt i InDesign, og består av et A4-ark som er delt inn i tre deler, altså en trifold brosjyre. Her har jeg forside, bakside og innbrett, og her har jeg innsidesidene da. Og det er lagt i InDesign, med innom litt i Photoshop for å få tak i det ikonet her, og med innom Illustrator for å lage den logoen her. Men hovedsakelig er dette da en InDesign tutorial. Vi skal dele dette her i to deler, så tar vi del 1 med de sidene der, og del 2 med de sidene der. Og det første vi skal gjøre, vi skal lage dette dokumentet vårt, så har en del sånne hjelpelinjer da. Og før dere begynner, så kan jeg jo bare minne på om at det finnes en link og en informasjon til filmen, der dere kan laste ned sånne filer som blir brukt da. For eksempel noen ikoner som dere finner i den Illustrator-filen. Her er det noen skrifttyper som jeg bruker, og så videre. Med ord for så vidt det er bildene jeg bruker. Hvis du ikke vil bruke dine egne bilder, som er helt greit. Yes, men da begynner vi altså, som jeg sier, del 1, og da lager vi disse tre sidene her. Så da begynner jeg i InDesign. Og her har jeg dette dokumentet klart. Vi skal begynne helt fra scratch. File, New, Document, og Intent, vi må stoppe på Print her. Vi skal ha to sider, og vi skal ha A4. Vi kan også ta av Facing Pages. Og så skal vi gå på Margins her, og så skal vi bare skrive 5 mm. 5 mm på top, left, right og bottom her. Vi skal også ha en bleed. Den bleeden skal være på 3 mm på top, bottom, left og right. Og når du har det, så kan du klikke OK. Og da får du to sider. To A4-ark. Ser at jeg glemte å gjøre en ting. Det var snudig sånn i portrait mode. Men det kan vi gjøre her på document setup. Og så bare klikke på den. Så nå har vi det dokumentet vårt klart. Bliden, det er sånn at trykkeriet ikke klipper vekk deler av brosjyret vår. Og den marginen her er sånne hjelpelinjer som er tanke på tekst, at tekst kanskje ikke bør gå ut over de kantene her. Vi skal jo da dele dette dokumentet her inn i tre deler da, for å sånn at vi får den der trifold-brosjyren. Og en måte å gjøre det på er å tenke seg at vi skal dele A4-ark på 297 mm bredt her. Så skal vi dele på 3. Så hvis vi skriver, vi kan ta på kalkulator her. 297 delt på 3, så blir det 99. Så da vet vi det at vi trenger, dette her er jo papiret, ikke sant? Så da tar vi en boks, sånn som det. Klikker en gang, og så skriver du på width her, så kan du skrive 99 mm da. Ok. Og da får du en tekstboks, så en tredjedel av det er A4-arket. Så du kan dra ut en sånn hjelpelinje her. Sånn. Så kan du flytte denne til. Og dra ut en ny linje. Og da har du de tre delene. Så det er en grei måte å dele opp et papir på. En annen ting vi trenger er at vi trenger marginer på den siden her, og på den siden her, og på den siden der. Og da vet vi det at marginavstanden her, det er altså fra papiret her til marginen her, det er 5 mm. Så hvis vi da tar inn til boks, og så skriver vi width her, så skriver vi 5 mm. Ok. Så får vi en 5 mm bred boks, sånn som det. Så kan jeg da flytte den der, og tegne ut linjen. Og så tar jeg på andre siden, så at denne siden får det samme.
Da tar jeg og flytter den til den andre siden, så gjør jeg akkurat likt egentlig. Sånn. Da har jeg det. Kan gjøre resten her, hvis dere vil. Jeg gjør dette bare på ett dokument, så det blir litt kortere tutorial. Alright, så det neste vi skal gjøre da, at vi skal ta og... ja, vi kan jo begynne med forsida, og forsida er denne siden her. Da er det jo sånn at den har et svært bilde som bakgrunn. Så kan vi jo begynne å bare plassere et bilde i bakgrunnen. Jeg bruker den der her. Og tegner da i ramma. Jeg bruker da bliden her. Drar jeg den ramma ut helt til bliden på andre siden. Og så tenker jeg da jeg skal gå på file, og så place. Og så på bilder her da, så finner jeg rette bilder. Dere må gjerne bruke andre bilder hvis dere vil det. Så kan jeg høyreklikke og gå på fitting. Og så fill frame proportionately. Og jeg kan gå på den svarte pilen, så kan jeg klikke inn på der, og så flytte. Mens jeg holder shift inne kanskje, så kan jeg endre på komposisjonen, for å si sånt da. Sånt. Jeg kan også trykke på den knappen her, for å bli kvitt disse linjene, og hjelpe linjene, og gå tilbake her. Jeg bruker W for som shortcut her da. Så da har jeg lagt inn bakgrunnsbildet mitt. Nå er det sånn at denne brosjyren har visse elementer som går igjen, da, sånne enhetlige elementer som gjør at den oppleves som et produkt. Det er sånn denne fargen her. Og det kan vi gjøre med å ta en boksen som det. Så kan vi fylle den med en svart farge midlertidig, og så kan vi gå her i swatches, og så bare bruke den fargen der. Og hvis vi vil ha sånne avrundet linjer her, så kan vi ta og gå under Pen Tool, og så Convert Direction Tool, og så rett og slett bare dra ut sånn avrundet kant der, og så flytter den. Kan jo dra den litt ut. Noe sånt. Ser du da at vi trenger en litt sånn overlay-effekt på den. Klikker på den, og så går på Effects og Overlay. Sånn. Så kan vi åpne opp Illustrator. Og så tenkte jeg at vi kunne lage den logoen til forsiden. Og jeg har den logoen klar til dere i Illustrator, så vi trenger kanskje ikke bruke så mye tid på å lage den. Her er den logoen. Den skrifttypen som blir brukt her, det er Pistilli. Den finner du gratis på netto da, men nå har jo jeg lagt den tilgjengelig i zip-filer. Du kan egentlig bare ta den logoen der, og så... gå på Edit, Copy, og så inn på InDesign, og så limer den inn. Ctrl-V da. Sånn. Gjør den mindre, og så plasserer den der nede, sånn. Den skulle ha en Drop Shadow. Og jeg kan høyreklikke, og så gå på Effects og Drop Shadow. Og innstillingene til Drop Shadowen, det er at vi skal ha samme fargen her. OK. Og en opacity på 100%. Distance 0,5 mm. Angle kan for eksempel bare stå på 135 der, og så kan vi ta size på 0,5 år. Sånn, klikk OK. Se
ser vi det at nå har vi logoen, og that's it egentlig for forsida. Så kan vi begynne å, på den baksida her, the team. Og da vi her. Ja, og da trenger vi først og fremst en tekst. Og vi kan skrive det. Store bokstaver. Og så velge Pistilli. Kan høreklikke, og så går fitting fit frame to content. Alt kontroll C. Veldig grei å kunne. Ta den på shortcut på keyboard. Og så holde inn E, eller free transform. Og så holde inn shift, så dra ut størrelsen sånn. Cirka sånt. Og så skal man ha en kopi. Dra ut en kopi med å holde med å bruke den svarte pilen. Og så holde inn alt, så drar du ut en kopi. Og så tar jeg og markerer skriften, og så skriver jeg team. Nå forsvant jo teksten fordi boksen for liten, og kan jeg dra ut den. Sånn. Og så gjør vi den større. Skal vi ta og legge til noen farge på dette her. Og det skal jo være den fargen her med litt skygge på. Så da går vi her på å velge T, og så kan vi velge den, så gjør vi det samme her. Så kan jeg ta og markere begge de to, og så høyreklikke og gå på Effects, Drop Shadow, og velge den blå fargen. Nei, jeg velger ikke det, men jeg bruker svart der faktisk, sånn, ok. Og nå skal jeg ha en veldig svak skygge, så jeg går ned her på 30% opacity. Og jeg kan gå på, her på distance og skrive 0,5. Angle kan vi ta til 130, tenker jeg, og så size kan vel være på 1 mm der, sånn. Så klikker jeg OK. Kan jeg se om jeg ikke skal flytte den litt nærmere, og så kan jeg ta og markere begge de to, og så gå på Object Group. Nei, faktisk ikke. Ikke enda. Ta Ungroup, faktisk. Alright. Jeg skal ta og lage en path med Pen Tool. Og det var litt farge på den, og så bare ha en litt sånn form på den. Sånn. Og grunnen til at jeg gjør det, er fordi at jeg skal ha den teksten på den pathen der da. Kjekt å si det. Jeg drar ut den sånn, og så kan jeg egentlig bare klippe ut. Cut. Og så kan vi velge under her, så velger vi type on path. Så ser du at når du kommer bort her, så kommer plusstegnet. Og så går vi på edit, og så paste. Vi kan da ta og snu på den, litt sånn som det, og så flytte på den. Cirka sånt. Og så kan vi også bli kvitt denne streken nå. Her. Vi kan bare skru av denne streken der. Sånn. Og så må vi jo faktisk ta den der teksteffekten igjen da faktisk. Vi kan da gå på tekst her og så dobbeltklikke. Og gå på drop shadow og så fylle den der 30%, 0,5. Og 1. Sånt. Alright. Looking good. Alright. Neste ting. Vi har noen prikka linjer her. Så vi kan jo se litt på deg. Og
Då är vi på Pentool igen. Gå och klicka där och så där. Och så har vi ju ett strök här. Kan välja en annan typ av strök, någon sån dotted lines här, sån. Så kan zooma lite in, ta Ctrl 2 eller Command 2, zooma till 200%. Så drar vi en kopi ut, så jag håller shift för att den ska hålla linjen. Kan gå ännu tättare in här. Gå och markera bägge de två och så group. Dra ut en kopi. Sånt. Markera det och så group. Sånt. Så tar vi och lager två, eller om vi ska lager tre cirklar. Kan bara begynna med en egentligen. Håll shift inne så får du en perfekt cirkel. Sånt. Här kan vi välja ett annat typ av strök. Thick thick för exempel. Så ser vi vad man har gjort. Jag kan då skruva ner tjockelsen på den. Och så trenger vi kanske inte thick. Ja, to thin thin då. Bara så att vi inte får helt sån standard. Ja, att den prövar något nytt. Och vad ska jag göra? Vi ska ta och gå på file, markera den och så gå på file och place. Och i bilder här så kan man då lägga in några bilder, så kan du högerklicka och gå på fitting. Så kan du ta fit content proportionately för exempel. Du kan då klicka här och så hålla shift inne och så kan du då komponera lite sån själv. Sån. Du kan ta en kopi av den med den svarta pilen och dra ut en sån in. Och så kan du gå och klicka där och så mitten och så trycker jag backspace. Klicka på den igen och så gå på file och så place. Ta fitting, eller kanske bara ta och klicka på den här och så gör det manuellt då. Sånt. Så kan man laga lite text då. Type tool här och så ta cirka lika stor som sådär. Fylla den med placeholder text. Och en skriftstörelse på 8. Fyller på här med placeholder text. Och skrifttype ska vara Nexa Lite. Så. Och så kan man gå och säga att man vill ha helt svarta. Man vill ha på swatches här så kan man gå på tint och så gå ner på 70% cirka. Sånn. Så får du en litt sånt liksom svakere svart farge. Så kan du gå på det bildet der, og så under text wrap. Du finner jo alle disse vinduene som vi bruker, og finner du under her, ikke sant? Du kan velge denne der. Når du da flytter bildet, så ja, skal jo den flytte seg da. Og du kan nå velge den annet her da. Og hvis du går på tar opp her, så får du øke det mellom sirkelen og teksten, sånn sånn. Ok. Så kan du gjøre det samme her. Velge text wrap. Ta en kopi her. Og i dette tilfellet så har jeg lyst til å bare markere teksten, og så velge høyre justering der.
Og jeg vil øke til et par millimeter. Hva var den da? 1 millimeter. Sånt. Og så tar jeg en kopi av den, de to. Ja, noe sånt. Så jeg bare går i Photoshop her, så ser jeg her, sånn cirka hva jeg har. Jeg velger et nytt bilde, og så går vi under der etterpå. Sånn. Kan ta og kopiere denne her. Kan endre litt på noe så vidt. Eller vil med denne. Alright. Så var det disse ikonene da. Og de ikonene da ligger i en sånn Photoshop-fil. Og vi kan jo da bare åpne opp den filen i Photoshop. Sånt. Og den heter, ja, hva heter den? Ja, den heter Media Icons. Der var de. Og da skal vi først ta denne her. Altså den. Da høyreklikk på selve denne mappen der, og så gå på Convert to Smart Object. Når du har gjort det, så tar du kontroll eller kommandoen din, og så klikker du på selve bildet for å markere den. Og så går du på Copy. Og så til InDesign. Og så lim inn. Og vi skal ha Odin. Tar og kontrollklikker på den, og så kopierer den. Og den. Convert to smart object. Kontroll eller kommandklikk. Copy. Paste. Det var egentlig det. Så tenkte jeg bare skulle gjøre det veldig enkelt her, og så bare ta og sånn, så kan dere bruke tid heller på å fylle ut det greiene her. Alright, så da var det den siden her. Den siste siden for nå. Og da skal vi bruke File, Place og skal du markere 6 bilder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Open. Og da tar jeg altså og bruker den lyden her. Klikker og så drar. Og før jeg holder nå, så kan jeg ta og pil opp. Og jeg kan ta pil til høyre. Og jeg kan ta pil til høyre, så at jeg får da disse lange bildeboksene mine. Så bildene mine vil jo bli lagt inn i disse her da. Og da går jeg her, og så legger den helt ut til sidestørrelsen sånn. Så blir bildene lagt inn, og før jeg klikker noe videre nå, så kan jeg gå her oppe på menyen her, og så velge denne der, for eksempel. Og så gå inn her da, og så manuelt styre på komposisjonen på de bildene der.
holde shift inne så at han beholder seg på linja. Sånt. Så kommer jo sagt at vi skal ferdige der, hvis vi likte den effekten der med det firkantet. Men bare for å teste og prøve noe nytt, så prøver vi selvfølgelig å legge til liksom, avrunde hjørner. Så vi kan ta og markere alle bildene, og så velge rounded. Så får du da sånne runde hjørner. Men jeg vil ikke ha runde hjørner på disse to, på de sidene her. Her skal det gå rett ned. Jeg vil ha runde der, men ikke her. Så kan du holde alt inne, og så dobbeltklikke på det ikonet her. Og da er den der lenker av, ikke sant? Så da kan jeg gå inn her, og så trykke none. Sånt. Og da har jeg da ikke fått noe avrundet på den, bare på den venstre siden, og ikke på høyre siden. Så da jeg fornøyd med det. Ok. Jeg la vel også litt tekst på her, men det er egentlig bare for eksempel sånn at det er for eksempel nummer til modellene hvis noen skal ta kontakt med dem. Så det holder kanskje nå. Håper at dere er med meg på neste del, der vi ser på innsida. Så håper jeg at dere har lært noe nytt, og så får dere ha lykke til.